Hei! Mange kjenner nok WordPress som et bloggverktøy. I dag skal vi bruke WordPress til litt annen bruksområde. Vi skal nå bruke den til å lage websider, og nærmere bestemt så skal vi lage en skolewebavis. Skoleavis i skolen er noe som vi gjør ofte. I denne videoen skal jeg vise deg hvordan du bruker WordPress til å lage en klasseavis. Først må vi skaffe oss en konto. Da går du hit til wordpress.com. Da kommer du til denne siden, og da går du inn og så trykker du på Create Website. Da kommer du inn på en side som lurer på hva er det du kommer til å gjøre dette her i forhold til. Jeg velger Education, og så velger jeg Non-Profit her. Så må jeg velge en layout for hvordan jeg vil bygge opp WordPressen min. Jeg velger den midterste her som heter Welcome to my site. Da kommer jeg fram og må velge et tema. Det du må vite er at noen av disse temaene koster penger, andre er gratis, så det lønner seg å finne et som er gratis. Foreløpig velger jeg å vente med dette, så jeg går ned og trykker Skip for now. Da får vi opp et spørsmål om hva internettadressen skal bli til denne klasseavisa. Da kaller jeg en klasseavis 6B Kioff, kaller jeg min for dette her. Da kan man se forskjellige alternative adresser som er ledige. Det går også an å kjøpe seg kule internettadresser. Det gidder ikke vi å gjøre nå. Så klasseavis 6B Kioff velger jeg på Select her borte til høyre. Da er det da mange forskjellige muligheter. Jeg velger å ta den som heter Select Free. Da har jeg 3 GB lagringskapasitet, men det holder for meg. Så skriver jeg inn e-postadressen min og et passord, og så trykker jeg på Create Account. Da sier den Awesome! Da gjør den det klar, og nå er den ferdig, og da kan jeg trykke Continue. Så er det veldig viktig at jeg går inn i e-postprogrammet mitt og bekrefter at jeg ikke er en bot, en dataprogram. Så da går jeg inn på den mailen jeg fikk sendt fra WordPress, og så trykker jeg Confirm Now. Og etter jeg har gjort det, da kan jeg få lov til å poste ting i WordPressen min. Og da går du opp på My Site, men det behandler jeg i neste video.